Litt inspirert av forrige taler, og med bakgrunn i erfaring fra stemmelokalet, så kan jeg også si til Stortingets informasjon at til og med en sånn praktisk ting som hvor stemmeavlukket er plassert i forhold til manntallsavkrysserne har betydning. Hvis det er slik at publikum oppsøker stemmeavlukket før de får stemmeseddel, eller før de avgir stemme etter at de har fått stemmeseddel, så er det mange som har forventninger om å bli med inn i det stemmeavlukket. Valglokaler som er innrettet slik at man blir avkrysset til manntallet, får stemmeseddel og deretter sluses alene inn til et ledig stemmeavlukke, hvor det fysisk ikke er tilgjengelig for andre familiemedlemmer eller venner eller hvem det måtte være, det gir en større ubundethet. Og når man bare ser at denne forskjellen på plassering av stemmeavlukket har betydning, så kan man i hvert fall også tenke seg de mange andre forskjellige sammenhenger hvor man altså nå legger opp til at det skal kunne avgi stemme, og hvor felles betegnelsen er at man ser for seg at folk skal avgi stemme utenfor stemmelokalet. Jeg synes dette har vært en veldig interessant debatt, fordi det også har skjedd det ganske oppsiktsvekkende at de som formelt sett støtter regjeringen, som ønsker å bevilge penger til dette, de har jo unnsagt selve ideen. I storskala har hele komiteen avvist den, og derfor er det ganske uforståelig at Stortinget ikke klarer å manne seg opp til å si at dette er en dårlig idé. Den stopper vi nå, før vi bruker flere penger. Tvert imot har man lagt vekt på at dette er et prøveprosjekt, så det er ikke så farlig. Men det er utrolig mye dårlig politikk som er gjennomført i landet med prøveprosjekter i liten skala, som har fått gode evalueringer, for det ligger ofte i bestillingen, og så har man satt det ut i livet i stor skala, og så angrer man seg etter en stund. Jeg synes også det har vært påfallende at representanten Nybakk sa at grunnen til at saken er her, er at departementet har bedt om en prøveordning. Og det var nærmest for ikke å skuffe departementet at vi altså da må følge opp her i Stortinget. Det bryter grunnleggende med hva jeg synes vi mener vi bør ha en folkevalgt forsamling til. Det er altså ikke et prosjekt under et departement som skal ha visjonene, det er det vi politikere som skal ha. Og jeg merket meg også at det var samme begrunnelse fra statsråden, at dette var karavanen var ute og gikk, og det var nesten umulig å stoppe, og dessuten var det bare en liten karavane, så den kunne jo stoppes. Men det er da jeg spør hva man har folkevalgte til. Og det henger også faktisk litt sammen med det vi grunnleggende setter inn på hva skal til for å gjøre folk mer engasjert i politikk. Ja, det er kanskje det at vi av og til opptrer mindre byråkratisk og er i stand til å stoppe byråkratiet. Så jeg kan spørre om det er slik at statsråden anser seg for å være byråkratiets representant i Stortinget, fremfor å være Stortingets representant i byråkratiet. Så det interessante er at dette er en ordning som har meget dårlige utsikter for å bli noen gang gjennomført i stor skala, og da har vi også rett og slett muligheten til å velge i dag, eller under budsjettbehandlingen når det skal bevilges penger til dette, å stoppe dette og spare administrasjonen, byråkratiet, departementet for dyrebar arbeidskraft og skattebetalerne for 90 millioner kroner.